Dette en film om valg som skal fortelle deg hvordan du skal gå fram for å stemme. Norge et demokrati. Demokrati betyr folkestyre. Det betyr at alle skal få være med og bestemme hvordan samfunnet skal være. Når du stemmer, du med på å bestemme hvilke politikere som skal representere deg i Stortinget, Sametinget, Fylkestinget og kommunestyret. Politikerne arbeider med ulike saker som påvirker din hverdag. Selv om det politikerne som tar avgjørelser som berører ditt liv, kan du være med på å bestemme hvilke politikere som skal gjøre dette. De forskjellige partiene, gruppene og politikerne har ulike ideologier og synspunkter på hvordan landet, fylket og kommunen skal styres, og hvilke spørsmål og saker som viktigst å prioritere. De ulike synspunktene vil du finne i de politiske programmene. Hvilken politikk de forskjellige partiene eller gruppene ønsker å gjennomføre, har de selv ansvaret for å informere om. Ta kontakt med partiene og gruppene om du ønsker mer informasjon om deres politikk. I Norge det valg annet hvert år, enten til Stortinget og Sametinget, eller som i år, til kommunestyrer og fylkesting. Norge delt inn i over 400 kommuner. I hver kommune skal det velges et kommunestyre. Dette kommunens høyeste organ. Der tas det overordnede beslutninger i lokale saker som barnehager, barnevern, grunnskole, helse- og omsorgstjenester, kulturtiltak og renovasjon. Landet også delt inn i fylker. I hvert fylke skal det velges et fylkesting, som fylkeskommunens øverste organ. Her tas overordnede beslutninger om blant annet videregående opplæring, fylkesveier med tilhørende fergestrekninger, lokal kollektivtransport og kulturtiltak. Hvis du bor i Oslo, velger du representanter til kommunestyret og bydelsutvalgene. Det ikke fylkestingsvalg i Oslo. Denne filmen viser hvordan du stemmer ved kommunestyret og fylkestingsvalget. For å stemme ved kommunestyret og fylkestingsvalget må du være over 18 år eller fylle 18 år i løpet av valgåret. I tillegg må du oppfylle ett av disse kravene. Du norsk statsborger og eller har vært registrert bosatt i Norge. Eller så du statsborger i et annet nordisk land og har vært registrert bosatt i Norge senest 30. juni i valgåret. Eller du utenlandsk statsborger og har vært registrert bosatt sammenhengende i Norge de siste tre årene før valgdagen. Så hva gjør du når du skal avgi stemme? En stund før valget får alle som kan stemme tilsendt et valgkort. Der finner du informasjon om hvor du kan stemme og åpningstiden i valglokalet på valgdagen. Du må ikke ha med valgkortet for å stemme, men det sparer deg for tid. Valgkortet gjelder ikke som legitimasjon, så det viktig at du tar med deg noe som viser hvem du når du skal stemme. Eksempler på legitimasjon pass, førerkort eller bankkort med bilde. På valgdagen må du stemme i den kommunen du registrert i folkeregistret som bosatt 30. juni i valgåret. Du kan stemme i hvilket som helst valglokale i kommunen. Trenger du hjelp til å stemme, kan du spørre en av valgfunksjonærene som i valglokalet. Inne i valglokalet det flere avlukker. I Norge har vi hemmelig valg, og når du stemmer, må du derfor gjøre det alene inne i et avlukke. Gå inn i et av avlukkene. Her finner du stemmesedler til alle partiene eller gruppene som stiller til valg. Ta en stemmeseddel til kommunestyrevalget og en stemmeseddel til fylkestingsvalget. Du kan endre på stemmesedlene hvis du ønsker det. Dersom du ønsker å være med og påvirke hvilke kandidater som blir valgt, kan du endre på stemmesedlene ved å gi personstemme. Ønsker du å gi personstemme ved kommunestyrevalget, setter du et kryss i ruten utenfor navnet på kandidaten på stemmeseddelen. Du kan gi personstemme til så mange kandidater du vil. Du kan også gi personstemme til kandidater fra andre partier eller grupper ved å skrive hans eller hennes navn i et eget felt på stemmeseddelen. Vær oppmerksom på at hvis du gir personstemme til kandidater fra andre partier eller grupper, vil en del av stemmen din bli overført til det andre partiet eller gruppen. Verdien av stemmen din for det partiet eller gruppen du stemmer på blir tilsvarende redusert. Ved fylkestingsvalget gir du personstemme til kandidater ved å sette et kryss i ruten utenfor navnet på kandidatene. Du kan gi personstemme til så mange du vil.